velkommen til forsøkerne og til den dramatiske 30. runden i Tippeliga 2012 på en rekke arena. Og så skal det avgjøres hvem det blir som må ta turen ned i Adecco-ligaen. Avslutningen veldig lite presis. Presses jo da Sols Korsma. Ser helt tydelig endring i matchen. Brann hadde første kvarteret, men Sogndal kommer mer og mer. Der drar Mane seg fri og på kant, og så Andersen kommer ubalanse i det han skal fire av. Forbi Sebanberg, og så det noen hender og litt sånn ut og går, men Mane faller vel kanskje litt for enkelt. Per Egil Flo med innlegget i feltet, og der er det Henning fra Mane, men den over. Vi kaller i midlertid en sjanse, så er det Bjørn Roe Føre på arket. Og dette skjer mens Simen Mangberg gjør seg klar til å byttes ut. Ja, Malik Mane, den ikke veldig stor, men ikke dårlig heller. Forholdsvis stor mulighet. Baji kommer seg til linjen, nå kan det skje noe. Der kommer den flott inn, og så er det tur. Korsmar. Se der, det er bare bredsiden i en av hjørnene bak Jørgen Mohus. Gjennom til Mane, det er ikke offside, Santos er inne, men det skjønner vi Mane rett, så vil han prøve å gjøre dette selv, og det gjør han, ja, og så er det hoppet! Legg merke til keeper Mohus som kommer helt korrekt ut. Gjør det vanskelig for Baji. Ofte fokuseres det på den som bommer, men ser perfekt
keeper. Sonnesulf, han lar seg ikke bare ut til, det blir Sonnesulf som spiller kvalik.